Descobrir skins, menar. Jaha. Vad sker? Nej. Jag tar på de nya mapsen. Jag tror jag klippar ett på de här. Shared 11. Han droppa. Vänta, ska väl nå fem på backen. Kan du kan droppa nå fem? Just den kommer att göra det. Väl ligger bajan som är lite på backen. Nej, jag på crosser igen. Ja, det går inte. Nej, jag gick inte med. Jag gick inte med, då får jag till dem igen. Kan du göra det? Hvor i faen er jeg? Nordkorea. Du blir invitert til Nordkorea? Det skal ikke sånn si. Shit, skummelt. Kjempeskummelt. Kjenn at du slapp deg å stikke ut for deg også. Ja. Hva skjer? Jeg skulle Minecraft-spot, men... Kult. Så du skulle... se... Hva gjør jeg da? Venter til jeg er ferdig med Minecraft. Ja? Jeg har lyst til å... lage meg en Pokéball-farm. Og så skal jeg fange noe av jævlig ønske på en ting. Catch rate, noe sånt.
Hva gjør du her da? Hm? Hva gjør du? Jeg slår hjul i sånn. Hva skjedde med? Så... Hva synes du om Astralis vs. Svirt i spillet? Det var... Super hype! Siste match! To av deg som er slum? Slum? Stratus ikke i slump. Folk sier det allerede. Hvem sier du? Hvem sier du? Hm? Hvem sier du? Åh, ikke banen her! Det er ikke sikkert slump, men at... Den ikke er... Ok. Det er bare at det er mulig å spille mot VP, fordi ingen vet hvordan de kommer til å spille. Den her... Og derfor blir det riktig forslaget. Er det en vile choker? Jeg skal få dungeon opp der igjen. Wild shirley choker. Hva faen er det som skjer nå? Nei, jeg skal få en sånn. Nei. Du må få en vortex. Hell, du skjønte noe nå. Men det er en god sånn. Ja, men hvorfor er det ett etterpå? Det er ikke kul. Den er også er den oppe bak. Jo, men ett. Det er ikke en kul. Åh, du spiller Black Gold, det er bra. Ja. Kjempebra. Jeg elsker hvor mange som har vært med laget. Det er så trist. Ja, det er veldig mange som har vært med. Det er 6 stykker. Cash er sånn 2 stykker. Nja. Han har bare modifiert den da. Det er trist. Banen her, jeg tror ikke jeg har tenkt å lage en kompetitiv bane, lage den banen her, altså. Tenk deg, hvor kul weapon det hadde vært hvis man ikke hadde den etasjen over. Det er den som er helt jalla, da. Ja, da hadde det ikke vært så ille, hvis det bare var en etasje. Det her, den der overre delen her er faktisk så min som du får det. Du kunne bare tatt det bort. Du kan faen ikke se noe oppe der. Og hvis du begynner å se oppe i været, så dør du jo også, da. Og du kan ikke skyr, du får jo, du blir så løkk hvis du bare skyr på stengene eller sånne ting. Bare stille på sånn random off-angle oppi der, så finner vi her rundt. Ja, det er sånn 100% luck of hvor du går, sånn. Hvis jeg warlocks på til mappen her, så er det faktisk den største advantageen ever. Rekka batterien, for noen minutter siden. Batterien. Vi har en batterien her. Du mener virus? Hvordan visste du det var en batteri her, egentlig? Hæ? Hvordan visste du en batteri her? Jeg så ikke det. Det var veldig morsomt å se oppe på fiberen. Det er den var spennende. Elefanten oppe, ikke det? Nei, det er jo... Det er morsomt å spille banen, men ikke kan call oss på. Det er sånn her... He's here! Den utviklingen er på 50, det kan jeg ikke. Dungeon? Ja. Det er han bra på vanlig. På vanlig? Vanlig, nei. Shit. He's here. Jeg har liksom en vannpåse nå. Jeg fanger han med shit. Nå er det svart vi. Sånn, for det er jo ikke en gang. Jeg har ikke en vannpåse. Altså, de spawner han. Hva har han sett? Bare sikkert fiksen min, så la oss den veldig. Oi, fikk han. Ja, nå er sånn veldig. Det er som en link før, så må jeg... Stupid. Jeg laster den ned, og så kan jeg gjøre etterpå det. Har du laster den ned en gang? Nei. Du må se meg link. Ok, jeg kan søke.
Nei, det er ikke sånn en lenke. Ok. Men det er jo ikke sånn en lenke. Shit, det er jo ikke mye, skal jeg si. Nei, man spiser det når det er en endelig. Det var en, de hadde en som hette Right Forward her da. Ok. Da. Fiksel man launcher for Windows beta? Directly. Det er betaen, ikke sant? Ja. Yeah. Download. Directly. Directly. Han blir til... Mørkere. Han blir til mørkere. Mørkere. Ja. Hva skal jeg ta? Download. Er det fannet på den, ikke sant? Nei. Han er flyvende normalt. Trenger ikke den gjøre. Hva gjør jeg når jeg har lastet den? Har du launcher nå? Jeg har lastet den. Er du på launcher nå? Sånn bilder som counter musikk. Hæ? Mm. Skal jeg åpne? Launcher? Jeg åpner den. Kjør! Next. Next. Er det en shiny shiny shiny? Ja. Microsoft.net. Det er veldig rest. Du lukker programmene. Bra. Bør du glemme livet? It's a crappy design i livet mitt. Herregud. Decoy's out. Incendiary! Or A, it's a... Fire in the hole! Here is it. Leck mich doch am Arsch, das bei oh, in der Mitte. Was noch? Lasst ihn, ne? .net framework. Nesten feil. .net framework 4.6. Jeg åpner. Jeg åpner Pixel Mode Launcher. Vi gjør sikkert noe. Du må skrive på profilen nå. Nei. Det løsner sikkert feil med sånn Pixel Mode. Det er sikkert feil med noen andre måneder inn i Pixel Mode. Jeg trykker bare på liksom det eneste jeg kunne gjøre. Du har sikkert litt mer kraft, kanskje? Litt mest. Hæ? Jeg vet ikke. Men hvordan kjenner du langt opp? Jeg svarer litt mer kraft. Ok, jeg må ha... Nei, jeg må ha 2-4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 -
Ey, geh. Spawn. Yeah. Holy shit, it's another arrow back up. On me. Razor wind. Ah, André, pronto. Hvorfor har jeg ikke teamet min armor? Hva er det da? Siden vi spiller med Aiden... Ja, altså, det er ikke merket at alle sammen er dårlige, men jeg snikker Wolfric. Jeg burde virkelig ikke være dårlig med. Vi
nu med folk som är... Vi skulle ha folk med LS, vanlig. Ja, men det är boost då. Det är boost, det är boost, Kunt. Team, kan jag droppa lite? Åh, herregud. Åh, inte rob. Kan jag droppa lite? Okej, han är vid myta. What the fuck, team? Da må si til han mutet, og så mutet. Ja, men han gav meg kreft i ørene mine, så rakk ikke å gjøre noe. Hva skal jeg gjøre? Jeg får lav level, høy level på fight and save life. Jeg har lyst til å fange. Jeg får bare satse på great ball. Kan jeg ikke sette Pokémon på fremme? Helt vanlig. Snarslag, ja. Ja, det er smart. Vent da. Ja, nein, da. Ninja. Get back now, clear the area. I have need Pokémon. Let's go to that. I think the other one is running here. Søker du til oppdatering på denne datamaskinen? Takk for det. Jeg vet ikke, skal jeg avbryte? Nå tipper vi veldig masse på det. Men du, har du lastet en modda før? Nei. Det var to ting jeg måtte ta. Jo, jeg har tippet før. I'm not shade. Ivan. I'm not shade. At angrep som skader mig I høyre. What do you think? Det something protect. Får du varmt ved runde? Ja, best night should you detect the save life. Hva har du på den? Detect Fury Swipes Astonation Nightshade. Ja, det grann. Og så skal jeg lære en fake out. Får du vitt bort Fury Swipes? Hvis det er verdt lyst, så tenker jeg kompetitivt. Jeg vil løpe den, ok. Vi setter verden. Yay! Hva gjør han nå når jeg lukker? Åh, nei. Jeg skal bare bli akkurat kappen, ikke sant? Du skadder mer jo mer boost motstanderen dine. Hvis du har brukt masse sword dance, altså. Eller jeg stønner. Mensh, ey! Jeg stønner ikke shit. Jeg ser blod kjempe deg høyere enn shit. Wow. Tripod. Hva gjør han da? Går jeg på servers? Jeg vil ha noe. Jeg er helt sikker. Jeg har noe. Jeg har noe.
Nå kan jeg ikke prøve å falle inn på fiksen nå. Ja, hva gjør du der? Hvordan skal jeg... Altså, nå er det kjønner du som er veldig fiksen nå. Er det en fiksen din? Ford og Mephisto? Ja, hvilken skal jeg ha? Du skal ha... nyeste Minecraften. Ok, jeg må se hva har du. Jeg har 1.11.2. Du kan velge det, ikke sant? Nei. Hæ? Nei. Ikke nyeste Minecraften. Jeg har en nyere Minecraft enn det som står der. Ja, det er ikke det du tenker. Det er den nyeste fiksen av Minecraften. Det er det som er det nyeste på fiksen av det. Jo, men det er sånn... Det er sånn forskjellige alternativ for hvilken Minecraft det er. Har ikke det noe å si? Så, det er liksom sånn alternativ for hvilken Minecraft det har. Det er ikke for hvilken du har, men hvilken fiksen den er. Screenshot. Fuck, jeg sier. Jeg tar den øverste. Ok. Altså 5.1 på utpåen? Ja. Nyeste? Ok. Forge? Hva gjør det der? Jeg vet det. Ja, ok. Browser mods, hva gjør det? Ja. Grenade out! Det er noe av dem, og det er sånn... Måtte jeg endre mod? Ja, det står browse på mod, så synes jeg også noe annet. Add official side mod. Ja, ok. Og da kommer du... Skal du ikke annet ut med trading card game? Trainer commands, one dip... Oi, shit. Velg alle uten trading card. Spawn of Psyduck. Pixel one friends. Pixel one extras. Det er uten trading card. Ja, her. Sånn, altså, jeg kan se. Ja, det er lagt den der. Jipp, der løp den der. Sett meg som da uten trading card. Hvorfor har de en rar versjon av Pirates of the Caribbean musikk? Neste seg. Hva som er lengten til? Det ser du. Cool. Laying down smoke! De har alle startsjøen, men ikke alle... Så kan jeg ha sånne til minne, ikke? Hvis startsjø skal du velge. Hvem kan jeg velge mellom? Alle? Ja. Skal du velge sånn først? Jeg tenker det er tri-kick. Hva er det du gjør? Incendiary! Incendiary out! Å, scheisse, jeg går til den midten! Torsk er best. Flashbang!
piston. Ok, join server. Barn är too late. Jag bytte fil för jag hade inte något på CD-skivan. Wo ist die Bombe B? Yes. Da war wieder ein Film, was er leider hat. Fire low! Okay. Very nice. Counter terrorists win. I got to nisse. Må være måte på hvor man nisse. Ja, han nisse han ble. Hva i fanden er dette her da? Let's go, let's go. Jeg klarer ikke å lagre det. Lagre her da. Jeg har en game, bitch. Ok, hva skal den das? Jag känner inte problem med Henry helt och fullt, känner jag. Scheiße.
Han er fyren der bare som steppet opp hans backgame, liksom. Jeg lurer veldig på hva er på min musikk. Mhm. Tar 10 gigabit. Mhm. Min musikk. Decoys out. It's so funny. You're having a good special life. Boy, it's my most lonely. Tall of talk. TM earthquake. Oh my fucking god. I think I'm going to fight the rich young trainer and steal from him. Det är en riktigt. Vi kan dansa. Vi kan dansa. Oh my god. Oh my god. Force oder Eco? Sen headbutt jag med. Jag tar på några 10% där är duty! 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 Det är väldigt bra. Jo, hvorfor vinner du ikke e-calls? Jeg skjønner ikke hvorfor det funker. Nå, altså. Faen, det der. Oi, det skjønner fel. Der ble det... Der ble det... Glass cannon. Det er jo sånn litt problem med Pixelmon, men det er vis. Når en Pokemon til resten... Crash!
alles noch nicht los, dass ich kann hier zu nehmen, ne? Mensch, ey, boah. The ghosts aldrig interacted med normals. Okej. Vi interacted aldrig med ghosts. Det är djupt. Holy shit. Fått någon riktigt tid på att logga. Kunde aldrig ha dö. Utom. Kanske livet. Jag missar att köra med mig. Ding! Glasken funkar på den. Om det är en låg... låg... Det är det. Are you in boots? Hej! Här är trafiken! Gud, det är för mig skamma. Jag älskar Witch Kids på Pokémon, på den här livet. One is in. Off. Oh my fucking god. One behind it, one behind it. Hello? I'm not gonna change the Pokemon, not the damage Pokemon there. No. So that you mean... Det är så när du genomför spillet. Ja. Let's go! Mm. Jag har inte tänkt att jag har inte tänkt att jag har inte tänkt. 90% chans att hit. Mm. Oh, oh wow. Det är bara när det faktiskt helt eller? Rekt, rekt. Men det är ju en noob, ey! Det är en skitstation. Bra spel. Du är en tysk regibär. Nice. Det är en dag som går i nära. Sånn iCloud-greie, sånn 10 million share og sånne ting, og så blir ting share, liksom sånn, det blir stacket. Så har det så er det 4 av hvert bilde. Det er jævlig støkt, og det er sånn jævlig dårlig bilde. Og så innimellom er det noen bilder som har lyst til å ha sånn, det er sånn nest irriterende øvrig. Nja. Jag har ju lite folk på den där. Så jävla liksom.
Ich sag mich schon, weil ich gehe von da. Das war nicht das. Jo. Nee. Jo. Was bin ich erst? Som seriøst til et barn her er så pølse. Oh, man, du, du går fra 50-50 hver eneste gang, for du må enten se opp, eller så må du se ned. Asj, ey! Holy fuck, det der bildet er sterkt! Åh, det er selfie der, rett og slett! Jeg tenker jeg også raskt min sableier, rett og slett. Holy fuck! Faen. Sableier, rett og slett. Jeg vet ikke, jeg klarer ikke å se. One over. Du må dele bildet. Nei! Det er det. Kom hit, tar jeg til lanter. Hvilken lanter du måtte ha? Hva heter den? Ja? Lanter? Ja, den er gunstig. Den satt. Du har lyst til å bli sur for fiktig? Ja. Det gjør det! Nice. Ja, men jeg kom på fem også gulst. Nei, ja. Jeg vil trene min sable eie. Jeg skal rart lag. Jeg skal ikke kjøre sånn kul lag som alle andre. Meta! Det her er så irriterende! Hvorfor er broren med screenshotet hver gang han vinner match på et Valla-spill? Jeg vet ikke hva. One skloss. Ja, klar, 64. Hva faen? Det er så veldig vanskelig å skje ting mellom møkken her, møkken her. Help, Bond. Help, Bond. Oh, no. Slutt. Nå. Ok. Jeg skal fange Heracross. Det er så vanskelig å fange, for jeg aner ikke. Jo, det gjør jeg. Ja, fint. Ej! Fanger Heracross. Nå skal jeg ikke spille den litt mer. Cover Jimmy. Fuck that! Server requires FML for slash forge to be installed. Contact your server admin for more details. Hva? FML! Eller forge! Og du tikker på alle sidemodene, sa jeg, ikke sant? Ha alle! Sidemodene? Ja. Jeg har fem sidemodene, så det var 6 minutter. Er det morsomt? Nei, jeg hater Minecraft! Jeg ble tvingt til å spille det. Du vet, du får til å spille andre ting, da. Er du ferdig snart? No Minecraft? Are you finished? I'm gonna be the very bestest. Vi spiller CS når Oliver er ferdig, og det er blindt.
Ja, den så. Åh, kødd med han fyren her. 12-13. Det er jævlig kønte gamer. For alle som spiller så rart, de har den mest styggeste posisjonen ever. Altså, det er jo absolutt løkk hvem som vinner. Bare nei. Det handler bare om å se på riktig plass. Til riktig tid. Ja, men en som har vi. It's over you. Skal jeg chippe away, egentlig? You'll hear you. I'll... chippe away. Slime. Hard you weather! Jeg har en fyr som er på rage, på tysk, det er... Det er liksom... tysk. Steven. Det er fyr, but shit! Ja. Du er kompetitiv. Jeg kan ikke... Jeg burde fri! How can I carry this? Jeg burde ikke ta et trash nå. Du sitter i planen, og så bare fri det. Så jeg begynner å sitte på en person, så kommer det enda en. Åh, two people, ey, sorry. Er det sånn? Nei, han kjøpte på. People to the left. Nei, vi vet ikke, vi vant under. Åh, herregud. Det er veldig vanskelig å spille med PC-er på en måte. Seriøst? De Åh, det er smidt. Så blir det knifet. Sånn, legit. One spawn, one spawn. Hva er det jeg ser på? Hva er det her? Hallo. Hallo. Hei, da må jeg den snart, du idiot. Han så liksom en fyr over, rett ved skjermen henne, og så bare tar den og snur seg den. Skal vi ta så mye gammel, hvis? Du kan ikke capture det, Raichu. Raichu, renner du. Er det verste tap, eller blir kicka? Nei. Det var jeg. Det var sånn vi likte nå. Fikser noe mens jeg har på alt. Bare... Oi! Men sånn... Jo, TV! Sånn...
Alle tar følge etter sånn her jøde. En sånn her mega blasters mot oss. Men det gikk litt. Står de og ser sånn der? Åh, de står på de kønte og ser den her. Kjell heter folk også, tror jeg. Jeg hadde egentlig lyst til en god av oss, men jeg gikk. One is on the railings on B. Ja, vi har tapt. Fy faen, vi skal ha tapt 16, vi har hørt nå. Du har masse scheisse. Bonnie. Better free! Ikke free nå. Bam! Da, Jim Daniel. Hva er klokka, Jim? Shit, klokka er 19.30. Tiden går fort. Hva har du gjort da? Mye. Hva er det? Chillen. Hva har du gjort, Chillen? I have seen the tournament. Du var på sånn one-off. Der CS-greier. Så så jeg på masse Overwatch. Og så leste jeg bok på avis. Skal vi ha det også? Nå har jeg ikke tatt lenger. Det var akkurat litt light, jeg prøvde. Det er ikke light, det er litt, bro. Jeg kan det light. Beat, bro. Bro heter jeg. Skal du si jeg har på Black Gold, ja? Fikk, ja, nå. Nei, det er den oppsen med Hyperspill, og jeg er litt av hundre. Au. Den er i banen, det er masse av railing. Skal vi ha på 10, eller? Skal vi ha på Agency? Er du glad i det? Austria? Hva er Austria? Den snøbanen. Ja, den er bra. Vi tar på tidlig. Ikke kjipt, for den hater. Ok, vi kan ta på kjipt. Skal jeg ta av Black Gold, eller? Det er ekstremt løk, da. På T-siden, så det er veldig vanskelig. Ja, så. For det handler 100% på hvor du har tyktet ditt på hvilken hver tid. Og hvis han bare forskjeller på hverandre posisjon, så er det helt mye, da. Ravin! Emil! Kom igjen. Jeg trener min Reuter. Ingen bryr seg om den jævla virtuelle Pokémon som er en jævla Minecraft-serie. Jeg må ha sjokolade, for jeg ble sulten når Oliver raslet. Ja, hva var det? Masse penger fikk jeg. Jeg må skrive den. Ok, nå må jeg bare hyle mine Pokémon og gå hjem. De hyler jo mest hjemme, ja. Jeg vil ikke hyle en station. Jeg lukker forresten her i sengen. Ja, det er det som helst. Jeg vet hvordan Minecraft funker. På sånn måte. Det er ikke vanlig at Pokémon blir hylet av. Ok, det virker sånn på modi, ja. Det er med kodi. Så jeg gjør meg med den. Skal jeg se ut min farm? Min weed farm? Masse svarte bøkker her. Hva er det du kaller meg? Jeg kaller deg Emil.
grabbed into your shell for this joke. Big man. Alles gefallen, wenn man von dem ich weiß. Pysen og ful, tralte og strå, de hjelper hverandre. Holy fuck, det så vanskelig å fange folk. Er det flere med? Ja, skal du fange deg, kom igjen. Jeg skal fange en cliffhanger. Nei, tilt. Da går jeg så spiller Tetris. Det var mest smakt Oreo Freya-sjokoladen. Jeg skal kjøpe meg sånn Freya-melkesjokolade med Oreo. Var det sånn basically smaker Oreo? Eller sånn smaker som en rar versjon av Oreo? Ja, det smaker som en rar versjon av Oreo. Og så den er utrolig sånn mjuk, så man legger det i kjøleskapet for at den skal fryse. Sånn. Jeg har blitt nettopp 11 minutter. Altså, ekstremt søt. Jep. Jeg hadde med det på den der 16. mai-kampen. Den smelta ikke da. Alle bare smugler inn alkohol, jeg ble sånn, shit, der ramler på et tak. Jeg er en nye. Dragonfang? Dragonfang? Hva gjør heller? Er det som at jeg takker først nå, da? Dragonfang? Hva sier flang? Øker poweren på dragonangrepp. Står det ikke hva som gjør? Ja, ja. Med 20%. Jeg har ingen... 20%, man. Ja. Jeg husker da på at man ikke har strategi. Kommer det nå? Skal det bli sånn masterfolk på trill? Skal det bli sånn trillmasters? Du må lære deg sånn popflash da, sånn smokes. Men jeg kom på en ting. Når jeg holdt på å sove natt, kom jeg på to kule ting. Når du holdt på å sove natt? Det er vinduet der, ikke sant? Hva betyr vinduet der? På trill? Mhm. Hvis du bare kaster en smoke i den når det er setet, så har du ødelagt hele pushdammer. Ja, hvis den går der, da. Men man kan ikke gå der, for da kan du holde smoken. Jeg vet det, men hvis de går, det var sånn, ingen som gikk der og pushet alle sammen. Jo, det er det som gjør at de ikke har kommet seg opp da. Jeg vet det, men det, vi spiller ikke så bra at noen faktisk vinner. Da har du jo hele avsight, hvis du bare går lenger opp, typ. Etter at du har smoket der, og da har du knust vinduet samtidig, så de vet ikke om du er der eller ikke. Ja, det neste gang jeg spiller må jeg fange meg i en gritspoken. Det er broken meta. Jeg har wrecket banen. Det behandler du rett og slett selv. Hm? Hva gjorde du? Det var det jeg sa! Jeg fikk 2 minutter på å forklare det! Jeg tror jeg banen er wrecked selv da. Jeg tror virkelig det er sånn. En OP smoke. Som jeg kaster gjennom vinduet. Så vil jeg lande perfekt på andre siden. Så kan jeg gå gjennom vinduet uten at de hører meg. Nei, ja. Ikke så holdt som meg, ja. Da er det hele av sight. Nei, ikke. Jeg husker ikke hva sight. Hva sa du da? Du vil se det, men nei. Du vet det vinduet da, hvor du tar deg ut, og så vant du, fordi du... Du vet det vinduet du tar deg på.
Du er den eneste vinduet i hele mappen. Du kan faktisk... Du kommer dit. Du kommer til vinduet før TC-en. Ja, men T går ikke gjennom vinduet. TC-en pleier å smoke foran det vinduet, men hvis du smoker langer frem gjennom det vinduet og knuser vinduet med smoken, så kan du gå gjennom uten å vite at du er der, eller du kan holde smoken. Og da har du hele sagt. Okay. Men kanskje hvis du pusher gjennom, og de er bare holde smoken? Hvordan sanger det de som ser ting? Som seter? Du bare går dit. Jeg kan ikke bane. Nei. Må du gå gjennom mid? Nei. Du kan gå gjennom mid, ja. Før du kommer til mid. Vel, det er jo mid du må gå for å gå til døra. Så hvis du går mye gjennom vent, så kommer du til der. Du kan bare gå gjennom. Kan jeg ikke spille noe gjennom sånn? Min seksjon. Jeg har hørt hva du sa. Jeg liker ikke insertion. Jeg har lyst til å prøve den, for jeg, når jeg prøvde den forrige, så var jeg tullet. Er insertion hit i banen? Ja. Det er Norge-banen, ja. Den er jo balanced, da. Det er jo motsatt til alle andre hoster med. Hvis det blir den banen, så skal jeg snu noe til å prøve. Det er jo en bane som CT har adventisk på hosters. Det er jo faktisk... Faktisk som heter. Det er for mange vinduer i de husene. Mulig å gjemme seg. Det er sånn to plasser du kan gjemme deg, og da vet de at du er. Det er fordi du må gå ham, no surrender. Søtt litt vanlige maps da. Nei! Det er mye kulere maps. My face ventril. Så... Nå går jeg og spiller Minecraft, altså. Just do it. Skal jeg da? Mens vi søker? Nei. Vi må søke flere mer, hvis vi skal gjøre mer. Hva er greia med det, egentlig? Det er jo ikke logisk i det hele tatt. Det logiske er at vi spiller flere mer. Så du vil bare spille vanlige maps? Ja. Jeg har lyst til at du skal ta på chain og sånn. Hvorfor det? Chain og nuke. Jeg spiller bare slutt. Så du vil basically spille chain og nuke, ikke vanlige maps? Jo, du kan hape den når jeg setter chain. Hva er greia med det? Det er ikke logisk. Jeg har lyst til å spille den. You have to have it on! Hæ? Det er den mannen du har lyst til å spille? Ja. Da blir du den banan, det er tøyt. Ok. Ja, du betaler ikke annen gang, man. Train også, virkelig. Den blir jo uansett, da. Trick, train. Det er veldig mye nok som er uten post-tryk. Nei, jeg skulle spille mye nok som er. Det er da artig når du har prøvd mye nok, så slapp du tar det. Hæ? Mhm. Jeg spiller litt. Ja, men du har spilt den en gang før. Elite? Jeg har ikke spilt litt dårlig. Så da må jeg spille litt med. Har du ment deg Susa nå da? Amy? Nei, ja. Oliver, har du ment deg Susa? Oliv? Ja. Hei. Jeg sa jo at jeg kommer til episode 10. Det var fort. Nei. Hva er episode 10? Vi er sikkert sånn episode 20 eller noe, tror jeg. Jeg skjedde episode 8 bare. Jeg vet ikke hva det skjedde, hun bare sånn, først, en episode så bare sånn stod med kødde hele tiden. Og den neste episode så var sånn her, de må trene veldig mye på training camp. Og jeg var sånn, hæ? Det er jo absolutt null mening. Hæ? Hun bare hatt sånne forventninger på at de skulle trene jævlig mye på training campen. Fordi de var så gode. Jeg skjønner ikke hvordan det gjør mening.
Nei, det gikk ikke mening, ok? Det, hun trodde også på øvningene, og så sa hun så ble sånn, å nei, han trener jo aldri. Nei, han trener aldri, og derfor trodde hun, de må jo trene en plass, og så kan hun ta en plass. Ok, det gir meg. Hva er banen her? Det var skuttet. Var du klar til å treffe han der? Wow! Det er jævlig sånn. Når det er haul? Fyren er det haul? Jeg gidder ikke... Hæ? Det var du som ville ha mappen her! Ja, men du flasher meg! Hello, Sukas! Hello! Hvorfor flasher du meg? Fordi du var varm opp i dag. Ja, men jeg ville varme. Ja, men du kan ikke varme opp. Det var ikke derfor du død. Ja. Rage. Rage against dying of light. Three on A. Let's copy my bit. Jeg hittet på sysselt, ja. Lull! Jeg vet ikke om nøyaktig for noe nå. Ikke hvis jeg var dum. Hei! Visste ikke hvor det var flamme? Visste vi ikke hvor det var flamme? Smeik! Hvorfor er det tre på A? Hva faen? Fordi alle rusher vins. Så var det ikke veldig små. Man gikk ned opp her. Kan man som vi har gjort det? Veldig mange som går igjen. De hadde ikke akkurat planlagt at det skulle skje det som skjedde, at vi fikk igjen fire vei. Og det er ofte at man går igjen på sin siden. Jeg tror sikkert at de bare skulle drepe oss da, sånn at de var sånn... Det var jo stack da, det var en random stack. 4v2, var det ikke... var det en heaven eller sånt? Det var smart hvis man skulle... Det var en heaven, ja. Jeg vet ikke, ja. Det var shit. Skjønner ikke noe. 2 on A. 1 more on A. Jeg flasher. Very, very nice, very, very nice, very, very... Nå men nå kan vi jo tenke på hvordan mappene funker. Give me one, Hva skjer med Dream X Summer egentlig? Hva er det for? Mm. Hva er Dream X Summer for? Det er jo en plass som man spiller på. Hva mener du? Hva er det for? Hva er greia? Dream X, det er jo sånn... Det er sånn Eve og sånn. Hva mener du med det? Hva er det? Hvorfor er det sånn nøyte? Hva er det sånn, ja? Vel, det kan jeg ikke noe om. Jeg bare lurer på om du... Jeg bare plutselig ikke skjønner hva er Dream X da. Hva er det? Hva verden var? Med Dream X.
Be careful for a rush, my friends. Jeg har ikke hørt noen ting. Har jeg aldri sånn du gjør sånn her? Eller det er ikke mitt, jeg vet ikke. Ja, ja, for det er... Eat potato, my friend. Sikkert for det er ikke noen sånne store lag som skal med. Ramp clear. Der og nei. Au. Man vel slå. Granater da. Hun tar av det, Espen. Nå skal det mye mer. Han har sikkert spilt på det som stilet seg. Ja, han ranger en litt dårlig. Hva er du? Det er bare rom. Jeg kan jo faktisk ikke se, jeg er blind jo. En... Ok. Sek bomb, jeg clear. Mer? Hey, so it's low. Lol, lol. Det er det mest irriterende, egentlig. Han hoppet ut av en sånn. Sist han hoppet ut av en sånn sikkert hver sikkert. The other one on ASY. Hæ? Den gir venstre, fink. Ikke så langt. Han hoppet av venstre. Han var venstre. Han vet ikke hvor vondre. Han var ikke B. Så han ikke gjorde det. Hva er halve? Gass! Jeg hater det egentlig, når den popper ned vent, og du står og holder oppe, det er mulig. Det var så uheldig på begge målene da. I have played too much Minecraft, so I forgot how to play. I know this feeling, my friend. Go ramp. Let's go B, guys. Go outside B. One is behind the pillar. He's dead. I'm gonna say yeah, I'm leaving. Planting for toxic. Det? FN. Nei, det var kanskje en. Hvor er det? Kom, pøpe. Kjenner du dem? Å, det må vent. Vent. Jeg er så jævlig forvirret av hvor teamet er som min. Hvor er jeg? Jeg kjenner flere over dem. Pass på, vent. Hvordan kjenner den seg dit? For den var vent. Jeg sa jo det. Ja, men vi har en split site. Hvor var han? Så vi bare ikke bare gikk ned trappa. Yellow, you have 4 MPs, are you hacking? Yes, fuck. Don't kick him for hacking, please. No knocking. Are you Dennis? Yeah, yes, yes, I'm big Fnatic player. Can you teach me? Okay.
burde aldri gjort det der. Ramp looks clear. Nice. Skal vi en rett under, eller kan jeg skikkelig skyte den? Ja, jeg har tatt den her. But won't have an A, but ramp is clear, I think. No, fuck. Prøv hvorfor i huleste fight vi lønner når vi har oss. Basically. Har vi det? Vi hadde hjertelig. Vær litt forsiktig. Kan vi flukke hevlig? Sjukt bra, ass. Hører han i hevlig? Så vi hadde alt. Vi hadde Zeven egentlig, men han gikk veldig sånn. Ah, let's rush A together. Hæ? Vi skal tette den, for det blir ganske tre, så er det ikke sant. Ja, men hvis man tatt duellen, har vi tatt game. Go save. Kom se om det går. Han har heaven, den low. Low heaven, men den er... Jeg lager heaven. Gå på sånn opp, og så bare bam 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 bam! Hvilke? Det er flott på steamer, bam bam. Det er vondt som skrøs. Nope. Du har flash. Wow. Skal vi prøve det igjen? Det er bare en som rusher out, det er en som rusher... Eller to som tar out, så det er en 8 og en 9. Så det kan ikke en fyr som stopper hjørnet i hjemme. Åh, jeg rammer han. Åh, det er en overpå deg! Åh, langt bakken. Du ser ikke feit. Helt langt bakken. One, one, one. Can you go main and have an A? Vent. Du så litt av veien for det kanskje da. Det er to sikkert da. Last one. Call him on that. I got one MVP now, Dennis. Very good, last one. Very good. Fuck.
your pro player now. Did I kill the dirt scuffle? You want to join Frenetic, my friend? Yes, yes, I speak Danish, Swedish, I mean, as well. Ah, very good. Jag älskar svenska köttbollar, köttbollar. Kött. Så, nej, last 2 nej. Jag gick inte så. Köttbollar. No, no, Hezbollah, no, no. Åh, den är så kul. Vårdan jag säger jag. Yes. Yes. You speak Swedish or no? No, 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 my friend. Can you teach me? Because in Danish you need to speak Swedish, man. No, no, he is fake Swedish, man. Is he fake Swedish? He is from Russia, my friend. Oh my god. Jag ska suga hårt på den här kvarten. This deck is 3 on 8. Okay, go ramp clear. Maybe one go vents for sure. One is heaven. Just plant quick. That was not very smart. Last on heaven, he has an AK now. He maybe will see T spawn. Måste springa. Springa den, hata. Where are you from, fake Dennis? Russia, my friend. Can you teach me Ruski? Yes, yes, my friend. How do I say I like cake? Easy, Gaka. Oh, easy, easy. You say suka, bliat. Suka, bliat? Yes, yes. Was that right? Yes, very good, my friend. It means I... Oh, there are 2 ramp now. I think you need to... One is pushing through the smoke screen. Right side in the smoke. Go. Yes, right there. Go shoot. What happened? He's on blue box. Oh, hit. Blue hit. One is on 2 HP. He's on... Pass på blue hit. Det var de dummeste ordene på. Bomb in vents. Ah. No time for shit like this. Det var jævlig kønt akkurat når du skjøt sånn, så døde jeg sånn. Det var jævlig tøyt. Jeg gikk opp en stigen, så bare døde jeg sånn instantly fra denne skjøtene andre fyr. Han andre var liksom helt inn til venstre, så han surfer. Ja, vet du, han skjøt mot han fyren, så døde jeg fordi han skjøt. Han andre fint surfer, han andre fint. Han andre fint? Hva er det andre fint?
Han oppe så ikke, han på laget ditt, så... Han skjøyte, altså han skjøyte der. Nei, han var jo rett foran meg. Han stod jo blokkert utgangen min, med Vens. Han var først helt inn til veggen, og så sprang han med Bobo. Eller helt. Jeg er så dårlig, helvete. What? Hey, clear. Det er som jeg ser det, ikke? Det er spennende. One was city Spanish. Okay, it's heaven. Heaven dead lost probably lobby. It's your mate fucking Knoops, what the fuck? Let's go for that. So, so die! Hold me, hold me. Han er hit, han er hit. I told you it's lobby. Easy, Katka. Are you hacking, Dennis? Yes, my friend, but only pistol hack. Yes, you use Deagle very good as well, yes? Yes, best Deagle player. Then why you don't use Deagle? Because P90 is, Bison is better. Yes, yes! Bison OP. Hi. Ah, look, very OP. What the fuck? I'm throwing a grenade! Grenade! Han er tidlig. Boy. Nå, akkurat. Ok, antar jeg ikke han. Mr. Get Right. How do they not know? En er 87. Det er ingen headset! Jeg skjønner ikke hvorfor du stepper. Why are they so bad? Vent, forklare meg hvorfor du steppet der. Mhm, hvordan? Hvorfor steppet du der? Når du var bak alle. Siden du sa at de skal... Ja. Hvor du stabber selv hvis du får det? Det var ganske bra med å bombe den siste gang, ass. Very good shot. Det er som der krambet. Det kan være veldig rart når folk... Ja, det hadde bra. Eller irriterende. Han er ikke død nå. Aha. Biff, ass. Ja. Ah, det var smart fake. Hørte den ikke? Jeg skjønner ikke. Cool fake. Men fakene var veldig unødvendig når han ville kind of vise det til henne. Nei, han skulle sikkert ta et annet opp. Helmax Egon? Ah, nei. Jeg bare går av, så slipper jeg å bry meg. Husk da. Den oppe, jeg skal ikke holde deg. Det var noe som tatt av høtt. Ikke sånn ut. Se clear unit til høyre. Åh, så bra. Hvordan skal man gå dit? Må man gå opp? Må man holde på den der... Hvordan dreffer man deg ute på headshot når jeg klarer seg? Jeg tror jeg må gå på den der greia på. Now watch me, Juan Dick. Kan du droppe meg? Hva har du stått på? Nei, det er ikke
gut angegriffen. Green left, left, left. Hm? Fight to switch, ja? Okay. Okay, flash, flash. Oh, du, fuck. Jimpu! Han får träffa mig. Ah, shit, det var väldigt... Du borde sprain oss. Minecraft. Don't panic, what the fuck. We will, EMP detail. Ingen som visste det var. Entry panicked, what the fuck. I'm chilling på A-set. I'm gonna chill on A-set. Oh, can I join your chill, my friend? I really want to chill with you sometime. Where you guys want to play? Green, what the fuck? Take the bad lead, my friend. Can go Ventzel. Is it Vents? Behind us, guys. Det där är så riktigt duell, ass. Pitch, pitch, heal on! Det var. I'm gonna try something in... from B. From rep. Oh god, we rush web as well, no nice. Problem, join us. I'm gonna chill this way. You leg it to start my rindo. Smog also. Grisha. Grisha. GA set. Grisha back. Shhh. Ah, so shit, aim. We're the best one for this. Okay, and then? Then, yeah. Then we'll stay here. Ska vi gå outside och pröva att fighta med oss på en double dicks? Kan vi antar sig åt en toppen i färg? Kom, har vi ikke mid? Sånn legit? Ha, nei, men min til øye. To lobby. One was behind you. Yeah. What the fuck? I'm gonna chill on A. I'm gonna chill on ramp. On M? I'm gonna chill on A. On ramp. Oh. That's pretty Let nice. Off top here, you know. What? Let off. Shift the flag. I'm all there. Fuck, I'm a stick. What's up to do? Ramp. Fuck that. No, that's working. What's that? Skjer det som B. Utover det jeg har hørt. Åh, oh, what? Hvor er du?
En heaven, en heaven inside. Last one heaven and one site. It's A. Fuck kartet där, det ser ut som det är på sitt. Heaven. Both. Det bör spela, det kan ju inte säga icke just. Switch weapon one more time. Then you unlock pro mode. Ah, very good. Switch one more time for unlimited pro mode. You kill our first. One is 10 HP up outside, fuck. Can you drop up orange? Yes. Very nice, my friend. Where do you play? I play A. Deploying flashbang. Hold by our side. You do that? Det är folk på Tulle. Bomba är på... Kommer på att hålla dagen nu? Hä? Lille. Får du fortsätta hålla dagen? Jag flashar. Jag flashar här. De är på bus eller någon. Eller så är de på boxen. Airport. Last out. Sight. Vapen. Den är alltid. Träng vi inte. Vänta där. Vänta där. Vänta där. Vänta där. Vänta där. Vänta där. Hvorfor har vi ikke A? Jeg skjønner ikke. Det er bare jeg som holder til hus. Ja da. Hvor har vi, hvor er resten av blokken da? Har vi ikke, hvem tre andre da? Det er to som holder outside. Ok, altså de to andre. One is up. Har vi to B? Jeg vet ikke, hva er de to andre først? Yes. Go smoke me, huh? Crap. I'll make an in there, God. Let's take A. Oh no, it's better. Okay. Ja, vi bare gjør. Mye gjør det, ok. Du bør la dem få oppsettet. Hva er greia om vi har folk som bare bytter personer dine? Jeg får ikke til å spille med 3.
Yes, Jim. Let me use power. They're fucking hurt, Ow. Sorry. It's B. Du ser det da. Ja, ja, det blir. Har vi ti? Ja. Har vi ikke? Har vi kickets? Vi har ti. Vi trenger ikke kickets. Nei, jeg kjenner noen. Kall den yesene. Yes! Kan du droppe meg? Holy fuck. Ja, yeah, dropped. Thank you, Sean. I'm all in på min. Jeg trenger hjelp også for ditt. Jeg bare... Oi. Du prøver ikke på stigen, kanskje ikke? Oi. Vens? One is down, Vens, har du det? Watch out, B. How's it, man? Hva er det nødt? 2B, one try to plant. B? En B, eller? They are on B. Bomb is secret. Bomb right there. Bomb is fine. With AWP, probably. Took the bomb? Take the bomb? Yeah, bomb. There's the bomb. Okay? The bomb was on that place. Det er farlig å gå ut med våpenet. Det er Molotov. To venstre bra. Han er avfra. Det er farlig. Wow, det er så i kjøren. Tenk, det er så voldbeng. Det er så sykt. Du vet, den kompet ikke ut en ramp. De gikk jo vents. Stryk bomba. Vents gikk, de gikk gjennom vents, og så gikk de opp secret. Gikk de seriøst? Ja, de gjorde det. Det var jo secret, bak kirsti secret. Og jeg holdt deg opp secret. De kom gjennom secret. Jeg vet ikke helt hvor det er noe galt. Oi, fuck det der da! Hvis du går til garage, så får du våpen. Fyren har atet det spørsmålet. Det var sykt. Det er bare det moset det sykt, det er bare helt lent. Han er stresset. Jeg har snakket om deg nå. Jeg har snakket om den fyren her. Han bare kom bak igjen, så begynte det å gå. Very nice, very nice. Jag var stressad. Jag var stressad. Jag var stressad. Jag var Hvor er du, eller? Nei, i hjørnet. Fåndfød. Under i silo. De er det, eller? Er det. De er ikke ut. Hjelp, jeg ser ned. One is in front of hut. En som er in front of hut, så jeg tror de er A. Okay. Grenade out! Bye, side.
Det är fyra ute, jag ser. Okej, det är två stycken rätt alltså. Någon är outside. Den har inte bara bra vapen. Jag tycker de har en chans där. På vissa saker har positioner. Nej, de bläddrar på den. Fan, vad var sen? Det var dedicated to us. Jag skjönt inte varför den tänkte gå all in när vi hade smukat den. Den blöde ju gått billigt. Jag tycker det är för mycket. Watch out, the medic or rush now. Ja, men Carl är från ordentligt. Throwing fire! Jag får folk över det, ja. Nej, det är inte bäst, men det är inte. Big forced again. Jag förstår den bakre som jag får ta. Det var på sidan, får på sidan. Jag får på sidan, sidan. Jag får det sen. Det var en team som går ut sen. Jag håller sen. Okej. Jag hade sån här död för den. One radio. De är... outside, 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 outside! Det är ändå en så... Bomba, bomba, gå till bomba. Last 20 HP. Han är outside, bara håll dig garagen. Jag ligger inte hvor han fyrer, jag ser han. Den smoken var skikkelig irriterende. Jeg visste klart ikke å si. Ja, den smoken der. De skjøt meg igjen smoken, så begynte jeg å spray i smoken, og så kom det igjen. Buste jeg opp av den hele den boksen. Det var irriterende, så faen. Someone must tell me. Har vi bombe? Ja. Skal ikke blinke på Mian sin kjell. Det är väldigt obvious på att han står på, så han är liksom väldigt usikker på. Fan, vad är det så pittigt? KS från THP. Är det droppet nu? Yes! Thank you! I think ramp. Ramp, yes, two guys. They are going to hell. Yeah, B. Or ramp. I think they're going to hell and heaven then. They are still in ramp. Petting me. Yeah. One hell, one radio. What is coming behind you, Vince? One heaven, two heaven, probably. One vent. One vent, one vent. Nej, men den spelade jävligt bra för den. Den tog ground på sikten. I stället för att bara gå en pass med en pass med, så började jag hålla den. Det var ingen sikt heaven. Jo, de gick alla heaven. Men... Jag gick bak dem så blev jag poplar. Ja, de hade en som hållit den. Det är jävla bra poplar. Va? Det var en jävla små poplar. Ramp, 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 five guys.
3. Two turn. Can you hold heavy? Probably 5 guys, 3. Oh, a bomb, I bomb. Broken, broken, broken. Ma? Yeah. Det høres som A. Åh, hei! Ja, det høres som A, det, ja. To sekunder før deg. Mm. Oi, fuck. Jeg ser ikke veldig, ja. Ok, vi må vinne. Nå er det pressure. Jeg prøver å rushe ramp, da. Nei, ja. Jeg prøver først å rush ramp. I'm gonna try to rush ramp with the populace. Yes. I tried last ramp, but you blocked me. Decoy. Don't throw. Drop, man. Tristus. Går det rekt? Det er ganske trist. Nå tar vi bare random løs da. Sånn er det nye. Men ja, ja. Men det her er jo ganske ny da. Nuke er jo ganske ny. Jeg husker når vi bare spilte Nuke, ass. Det var sykt digg. Hvor lagt er det som kom ut? Hvordan kjenner Sondre Skorge og Simen han, egentlig? Hvordan kjenner Skorge, Simen og... Simen går i samme klasse som han? Hvem er han? Det kan jeg ikke. Hvordan kjenner Skorge han? Nei, jeg går i samme klasse som Simen. Hvordan kjenner Alexander igjen? Alexander er venn med Daniel Krog. Og Hanne og Emma dem. Og det er Ada, altså for den skyld, for det er den hua som dem. Og Skorge kjenner kanskje dem. Og jeg våkner for litt siden, så jeg gidder ikke dra. For hva? Jeg gjør et fest. Plank er på festen da. Hørte plank? Plank? Han var en kule stemme på plank. Jeg vil også på fest! Er det festgutt? Ja. Kanskje det med Isak, egentlig? Kanskje det med Isak? Hva betyr det? Men det er Isak som gikk i klassen under meg på ungdomsskolen? Ja. Som egentlig var jenta et Ingrid, men som bytta til Isak gutt. Hele gjengen til Isak, da han ble plutselig som skikkelig bare... Harsh life! Som skikkelig hardcore. Harsh life. Plunk life. Jeg tror han var rett noe annet. Mhm. Ja, hun er sånn ganske lenge, tror jeg. Men du bør jo være offentlig. Men du gikk jo ganske lenge nå, den som skikker sånn her. Hva skjedde du, da? Den var jo ganske... Den var ganske... Den ble litt mer... åpen, ja. Mhm. Den er sånn død hele tiden. Fra GKA, da. Hele test. Og så ser Isak og Malin, da. Ja, Malin. Opphører, kanskje. Så det er interessant at Brage er sånn. Han var innocent boy, ikke jeg husker han var. Ja, han var sånn, nei, kanskje ikke på ungdomsskolen, men liksom, eller starten av ungdomsskolen. Nei. Han var innocent boy på babyskolen, på barnehagen. Super smart. Han er fortsatt smart, ikke sant? Ja. Ja, det er derfor han ryker, fordi han er smart. Faren hans er som filosof pro. Han tenker dypt. Okay. Kan det gå at folk kan si sånn, jeg er filosofer? Mhm.
final and two guys. Where isn't it? I didn't episode. You mean your strats? I guess. No, my plus is never better. Please for trill! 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 Trell. Jag hoppas det blir lite. Det är lite fan. Lite. Jag är ganska lite fan. Jag vill egentligen massa insertion för jag har lyst att spela den. Vet du, det står inte lite där. Det står... Det är light. Det är lite. Det finns ready. Right. Känner ni bara med oss? Men 30-70-70. Fuck. Jag vet inte hur det fixar man. Är det barnen? Fuck. Ja. Det är ju ett advantage till sätet. Alltså start bara. Vi tiltade för vi kände på andra sidan så får vi in. Tilta, jag känner inte. Hur kan du bli tilta? Ну, ходу, опять 2 чутака, смотри на пинг. Окей, а бы тильта хуган, хай. Да. What? How old I am? I am 9 years old. Kan jag borra en missig grej? Are you cool? Oh shit. That's pretty nice. What did you drink? That one is hot, eh? Wine? Oh. Da wine? Da wine, da wine. That's pretty disappointing, man. You have to eat the cool shit. You need to drink the cooler stuff. Are you pussy? Are you pussy is why you drink wine? Yes, yes, yes. But you don't get drunk though, right? But you don't drink the champagne. Don't drink wine. You have to have sprudlevann in your water. We are Oscar Mike. Hey. Shit. My friend is usually drinking like 96%. He is a nice, cool guy. What? Yes. Yes, definitely. One is at barn. Hva skal vi gjøre på banen her? Det er nemlig radiuset. Det er jo... Du tror du klarer på andre siden. Du tror du klarer på andre siden før da. Kan du stå inn til veggen her og kjenne seg kjent? Det er en som er i barnen, tømme bak deg. Er det noen inne her? Jeg synes jeg så noen som sprang inn her! Nei, det er ingen der. Det var en prank eller noe. It's just useless to force in this match, just be equal. Do you some bit of crowd on this effort? Perfect. Oh yeah, we played Eagles. It's all good. How could you not have played Eagles? Er det ikke jeg i sus? Prokade noen fyrer som springer her, eller noen som springer her. Åh, du... What? Er det jo stilt? Det er en som er til høyre her, eller bakom huset. Rett bak huset, den er rett på den her. På andre siden her. Du hører den, tror jeg. Ja, du husker den.
They're hitting it up. Hey, Ponder. Oh! Hop now. Then up back. Just walk it. Fuck us! Det sa du inte bara. Men du, tror jag. Eller okej, kanske jag kan ändå. Flyttlåda! Flyttlåda! Ja, men jag kan... Vi må lære folkene der, for de har klare å spille... Have you played this now? Det er bare å gå på kikke posisjonen, guys. Noe som vi ikke gjorde, vi stod inne i denne posten. What do we do on CT side? Ja, for jeg begynte å klage på CT-siden. Nå klager jeg på CT-siden, her skjønner jeg ikke høyre. Oh shit, this is pretty advanced. Can you see if you have to look? One is 1 HP outside. In the water. She crouches with an alligator, she's wrecking. She's so sick, this. What's going on here? One has 1 HP in the water. Sad thing. Yes. The angle is on this is easy, yes. Now we buy. This is our time to shine, guys! Let's fuck them up! Push! Hva faen, da? I feel a fish in this pretty gay, ja. Hva har vi to sikker med scout? Hva er det for en gay? One is at water. Hva var ikke det hit? Nei, fytte faen. Hvor har vi? Ug? Den er mindre. HÄ? What the fuck? One has 10 HP. Wallbang, please. Det skjer han. Hallo. Hello. Does that be wrecked? Let's surrender. Okay. Da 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 da. Take the hostage! Ted Brain! Barn effects is not good. Who are you talking to? Jeg hater livet her så mye. Han er i skogen da. Hva faen? Du kan prøve å booste opp til vinduet, så kan du gå gjennom vinduet. Let's rush again. Go buy better weapons. Ok, let's go, let's go. Rush it. Hvorfor sier du A? Hva A? Hva mener man? Rush A. Hva betyr rush A? Gå til tavle A, og så stenger du faen. Når rush A, så hva betyr det? Det kommer jo noe. Hvor kommer det? Å, ok, her. Skal vi rushe barn? Ja. Eller voksen? Hva faen er det egentlig der? Jeg tror det er... Det er en apis som holder, som de gjør det der. Nice.
Vi visste opp til barna. Vil du voksen? De er barn, altså. Ikke se barn. Hæ? De er så jøde, altså. Ja, spillet ser rart. Vånne ser ut i, altså. Men det finner ikke så bra. Hensis. Ja, you saw it. Det er bare headshot, altså. A nice guy. Han er fyren her, går i dashcannen. What? Ja, vi går A, så tar vi rød busta på. Let's go, we just keep going, it's all next. I go glass can. Where is water? Water is up on... There is a second distance over there. Er det Olaf Meister? Det er en AP her. Oi. Kom hit og biste. Kom. Kom her. Grønn. Jeg vet ikke hvem dere er. Den fyrer opp her! Den fyrer opp her! Hallo! Ja. This might be so hard. Fuck. Jeg dør bare for dem, altså. Jeg er sikkert død for en gang, men han fyren rikker meg for hvert. I remember the time we used to klag over andre siden. It's so hard. Vær. Ikke? Jo. Fernando is on board. Det var sånn. Alle blir rikt. Fernando Riches. Ta den der, og så bare går det i doen. Kan vi ikke bare stå inn der? Jeg står inn der, og så bare lukker døra. Så bare bli inn der, det er mange som... Ja, bare bli der, sånn, og så bare vet de ikke hva de skal gjøre. Og så... Jeg skjønte å springe til... Bare spring litt. Poster seg noen ting, og hold kjeft. Da vet de hvor det er. Og de vet hvor jeg er når jeg har spørsmål, ikke sant? Fremki? Ja, sant, de vet ikke. Vet jeg hvor det er? Eivind, du lurte meg! Nei, jeg visste ikke det. Hvis du hadde visst det, hadde du bare kunnet gjort noe annet. Ja, ok, visst. Hvis du ikke kom til på det. Hvis du ikke det er litt. Vet dem hvor du er når du hoster? Jeg lurte deg alltid. Jo! Nei. Du visste egentlig. Jeg rar på ham. Få tikk på han som springt venstre. Åh, det er der. Jeg stiger igjen. Ja, det er et jævlig masse egentlig. Han pusher ting. Gjør han? Åh, du er helt dårlig. Jeg tror vi bare går vent, sånn. Jeg tror det er sånn gamer. Bare noen vent mest. Hvordan liten hvor jeg er, Fernando? Jeg følte litt sånn på starten av den. Hvor er Fernando? Er det han som er? Nei. Jeg så noen din, så er det yellow heist, jeg tenk. Deploying flashbang.
literally fought the number. Det är ingen som kan ta perfekt pusselplace med på hela tiden. Ja, han kommer alltid där hela tiden. Han ser på rätt plats i rätt tid, sånn, mwah, sexy att se på. Det är liksom... Jag tror wallhacking och sånt. Det är det bästa man har, du får ha wallhack på. Ja, det är en av de bättre. Ja, det är det. I think Fernando is hacking. He looked right place at the time. Ja, det er sånn. Han er super som det. Ja, han er beskjedt mot David. Ja, da faen. What? Oh, one behind the marshmallow shit. Tror du det. Sånn cirka, det er ikke. Sånn litt utenfor barn. Tror du barn? Du er på barn nå? Du er jo oppe på barn. Rett ned foran han. Han er foran deg. Vinduet. Ned foran. Yellow. Så er han ned foran, tror jeg. Han er sikkert på vei til den. Der! Den der. Ikke det. Du må passe bak da. Siden den kan komme. Nei, jeg hadde AK hvis du hadde lyst til å ta den med Emilie-våpen. Drapte ikke? Var ikke det hit? Åh, nå var vi over da. Kult. Jeg tror ikke han som drapte deg. For å være ærlig, så liker jeg ikke banen her. Åh! Jeg liker ikke en distrør. Jeg skjedde mye posten. Hva er det som gjør at du ikke liker den? Kan du bare byste det? Kan du hjelpe meg å byte den? Det er litt sånn at du skal være stedet til deg. Crap. Det er ikke. Jeg skjønner at han prøver på noe nytt å se at han funker jo ikke. Jeg vet ikke hvorfor ikke funker noe. Det er fordi vi ikke er vant til det. Hvorfor er folk bak meg? Jeg skjønner, det er litt vanskelig å avgjøre noe hvis de skal være bak meg. Lurking på banen her er så jævlig kreft. Hvorfor er de nå? Det var rart. Det var rart. Han må komme midt på deg nå, ass. Han tar ikke meg opp med det. Ja. Oh, this is so boring. We have more. Det kommer Fernando her. Han kommer alltid på samme plass som vi. Ja, han kommer alltid her. Han kommer alltid på plass som vi. Det er veldig vanskelig å vite hvor man skal se. Do you believe in me, guys? Как у них все четко летит-то? Давай этого гандона подобного надо подождем. Holy shit. I came from battlefield. I just play game. Ok, nå er jeg sånn. Prost å vantappe meg, jøpte. Skal jeg prøve å ta en gul pøl? Za krasnem. Ili v krasnem. Hvor slutter myten? Jeg trodde den hoster sin hjelp. Innebord? Jeg tror bytte den. På maps. Nå er det inne barn. Ah, ok.
Okay. Ja, det är viktigt för att dö där, jag känner inte helt varför det gör så, men... Det ser ju bara att det inte går någon samma sak. Nja, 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 kom tillbaka dit. Hä? Kom tillbaka dit där hit. Nej, det är kul. Vi säger att det var för det spelet, tror du. I sin left, hello? Jag tycker jag spelar för att spela. I like this map! I agree with you. Bullshit! To have wall hacks in this map, it must be much more. Must be great. It's hard to do anything. What? Jag får vara så dålig. Jag träffade med två headshots. Man har gjort 98 i två hits. Fan. One has 2 HP. HP. Wolfka. Det här blir artigt på, när vi är på TC. You saw it behind you. Yellow, yellow. There's a guy behind you. Det är det bästa vi vinner. Ja, nu går jag upp här. Nu är han död då. Nu är han fucked då. Ah, okej. Okay. Jag kan inte hälla. Det där var inte så rört då. Det där var inte så rört som sån just då. Ja, väl, han visste han var uppe i loftet så han har 2 möjligheter att gå. Ja, alltså det där var min större ever. Jag känner ju hvorfor han sier det. Oh, nice. Bomma? Jeg bomma? What? Kan du ta avstørsen, prøv? Jeg har skjøpt, jeg kan ikke finne det. Ok, jeg kan hjelpe sånn. Man kan gå inn med en scoutspray. Går han? I like this map. Det er ikke mappet som problemet nå. Global offensive. What do we do on pistol ground? Vi gjør det samme som dem da. Bare vinn. What? What? How do we play with him? How do you know he doesn't have ground? He has leveled up. Ja, han skyter på meg. Han ser meg. Jeg er på fight med Fernando her. Ah, nå får jeg hitte noen andre. Spesielt når jeg sjekker.
brun. Han er på random. Han er siste her. Mm? Siste her. Jeg bare går til helikopteren, eller skal du? Ja. Jeg kan hjelpe deg som kjører. Han tar den, han tar den. Han, det er Fernando da, så... nå kan vi teste hans... Ja! What the fuck? I cope, okay? Hæ? Hva for min? Jævlig chill engelsk inn. Det er slutt å rope. Kom hit. Gå vekk. Ha det. Hvor sa han nå? En i main house, han. Main house, det er... det der grønne. Det er det lille huset. Ja. Yeah. Ok, han er ikke lille huset. Vi ser også din hotel. Nice. Ah, mister peng! Gå opp til høyre. Det var fint. Ja, gå opp til høyre. Er det her, mener jeg? Barn, dritkilda. Jeg digger barn. Du digger barn? Oi! Nå kommer drama alert, nation. Even likes barn. Den er spannet her. Faen, det er så vanskelig å skje. Jeg skal si det masse jeg forstår. Båler du den her, da? Ja! Say! Jeg må jobbe sånn der, vet du hva som skjedde nå? Jeg vant pistolen på banen her, det er skummelt. Jeg tror Eivind får også begynne å se på banen nå. Vi kan ikke ta opp en eneste runde, ass. Men det er kult å være russer, ass. Jeg får ikke den banen til mye, da. There's two from fences. One has a key. Det er bra at jeg damager han. Oh shit.
Ja! Åpne! Kan du ikke åpne? Tre bønner om taklig. Hvorfor er det begge der? Oh shit. That's a pretty good angle. Karten skyter folk der. Åh! Hæ? Karten skyter deg? Hæ? Skyter den i bakken? Hva skjedde nå? Hvem er det på våpen? Hvor er det? Er det noe? Er det kult å russere oss? Faen. Det var ikke helt helt, ja. Her er det sånn, hæ, ser jeg moon ut? Ok, jeg ser moon ut. Ja, ikke sant? Du må nesten gå for alle tingene du tror skjer. Ah, fuck mye som jeg. Helt stikk. Jeg går bort til det under. Du ser så kul ut nå. Best life decision ever. Hvor var han? Var det close? Ok. Bare på hold da. Nei, det er vel overbått da. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg gjorde det med andre økene. Oh my god. Hva faen? Var det en fule? Var det skyggen med en fule eller noe? Jeg står under. Jeg er så redd. Det kommer til rare skygge her. Se litt for ut med klossefilter. Ja, hvis den kommer nøyaktig inn sånn... Den tar andre fast. Ja. Hvor går den da? Får ikke gjennom du kan se den. Åh, fuck han er han her. Kjører den ikke? Etter skring. Kjører den ikke? Han skjer jo ikke, Astersen. Nei, hvorfor skulle de... Se det? Ja, fordi det trodde jo den runden. Nå prøver hun å stå og kjempe. Er det greit? Du har visst at hun kjempet. De tok vel sikkert bare å vente. At med hosterske for deg. Nå må jeg jo på andre bilder. Nei, jeg vet ikke. Det er ikke bare det at... Du skal ikke kanskje hosterken, for det er jo dritt uten mening. Det kan du ikke juke med hosterken. Noe som er jævlig slekt. Åh, det var fugle greia. Det er chill, ass. Kan de slutte å snakke? Ja, jeg tror ikke de begynte for lenge, da. To stikker deg, ok. De er oppe av barn. GG's! Det er folk i barn. Åh, fuck meg! Det er en synder. Herlig. Herlig. Akkurat under. Til venstre her. Til venstre, der. Akkurat der selv. Der sånn. Anbefaler jeg å ta den nå. Han fyrer deg, ass. Han fyrer deg en ekte sugablet. Hva er sugabletten her? Du tok en PD, du. Han er opp. Ja, det tok jeg. Du kan hoppe opp. Nei, det skal jeg ikke. Du kan hoppe opp uten om vi lagde det fra. Bare hold her. Du så litt feil her! Jeg bare husker litt... Hvor er det skjer da? Hvor faen er dere våpnet der? Jeg husker da at noen død med hosterskjen i trappen, så ikke gikk han opp i hosterskjen. Det var jævlig seg. Å, faen! Nå står det only counter to move the hostage.
Chill du på? Nej, jag ska bara pranka dem. Du kan gå upp över typ. Holy shit. Någon har hitboxen på tvären här, men den tar inte. Oj, shit. Döften? Känner ingen bra. Ah, det var en fin flash. Det var sarkastisk. Yay, kom, karte. Vem var han? One is outside the hut to the right, King. Hæ? Green. Hvorfor er det fugler da? Skyt dere på meg? Er dere som skyter meg? Den på bygningen der. Hæ? Hva er pane der? Bygningen rett du ser på da, herregud. Jeg skjønner ikke hvor der jeg. Ja, rett der du ser da. Jeg visste ikke at du snakket til meg. Jeg liker hvordan jeg bare tar vekk musen min. Det hjelper jo noe. Yes, bass. No, I want to look at that poo. Look at that poo. Na-na-na-na-na-na-na. Yes, bass. Terrorists win. Nice. Sangen er så bra når ikke Justin Bieber er noe. Det er original versjon. Hvilken sang har jeg snakket om? Despacito. Despacito. Åh, fy faen, jeg må mute meg. Jeg begynte å få leise nå. I kill Fernando! Nice. Hvor holder du det, du? Jeg holder meg inn. Entrance. Jeg går rundt. Vet du hva taktikken min nå er? Jeg springer til å bli skuttet med vilje. Hvor holder du det, du? Hva skjer det, King? Jeg er her. Opp her. Nå så skjøtt. Ja, så jeg vet ikke aldri om det er teamet vårt, eller ikke? Men, ja. De kan ta hjørnet. Ja, de kan ta... Ikke være åpen fra siden her da, for jeg kan ikke... Jeg holder bare venstre siden her. Jeg kan ikke holde venstre høyre. Så du må passe på at du ikke er visible. Jeg holder bare høyre. Eller det her. Mm, den kommer under her. Da kan du ikke se på hva man brenner, ass. Du er den da. Ja, du er den. De er... Åh! Han er fra Bobber. Andre må... Oi, er det en taun? Er det taun her? Han er hos Tyskland, jeg vet ikke. Nei, jeg er litt usikker. Hadde du hatt han hos Tyskland? Nei, hadde han. Åh, jeg skjønner ikke. Hvor? Jeg skjønner ikke ting å trygge opp det da. Ja, jeg skjønner ikke. En må holde til høyre, en må holde til venstre. Han skal ikke gå helt rundt. Hvor kan han gå? Gå til høyre! Fakt her da. Kom til høyre, Oliver. Han kan gå helt høyre. Men han må gå her! Han må gå her! Ser du ikke på makkeren? Du ser den, høyre! Hallo! Høyre! Du hjelper å konfuse meg, han må jo gå her da! Ser du ikke? Så trenger ikke å holde så jævlig. Det er jo jævlig å skal holde. Hvis du er person, så... Du må jo se dit over, da. Fordi han går... Mest sannsynlig at han går helt dit. Ja, da kan han klare det, da. Du så ikke dit over, liksom. Skal vi holde samme crossfire igjen, eller? Skal vi komme barn, da? Jeg liker barnespotten, men det er ganske bra. Sånn, for det er veldig vanskelig for dem å dele med... For jeg blir sånn her, sånn.
The two stick, two players up there. With their dive. One is going up the stairs. Det är bara så ena. Så det ska vara bäst att passa på, ja. Det ser han en fjärn sikker som... Jag bör chilla. Det ska... Vet du vad jag faller undan så långt? Jeg springer mot en og spawner nærmere, så jeg tar bare fight med meg. Ja, det er det verste du kan gjøre, hvis du... Ja, men det funket på to kills hver gang. Men det er jo det verste du kan gjøre, hvis du ser rare engelsk. Jeg skjønner ikke. Ja, men... Det er det de gjør til oss, da. Da skjer jeg dem i min field of vision, så kan jeg bare kjøpe. I stedet for at jeg kan kjøpe dem, så jeg blir stinkt. Veldig logisk. Hva er det med at du bruker på alltingen? Det funker, så slapp av. Du kunne gjort det enda bedre hvis du gikk av det. Det er fire stykker der. Hva er der? Hva er du i? Hva er du borte der da? Det kan være en her da. Ja, jeg vet. Ja, jeg ser det, ja. Vi så noe. Det er å skyte bak deg. Ah, shit. Jeg tror nesten jeg ville holde det som er til høyre, den lille skreften. Det er en fast ikke. Oi da, sånt det. Vel, jeg får smoke han der, så det kan kanskje ikke denne han. Ja, det der er en veldig fin smak. Det der er dritkult, egentlig. Kan ikke det lett? Den smaken der, det denne han litt tid da, så det fikk jeg for litt. Å, han selv! Nice. Eller i hele visionen av den, så jeg går dit. Ja. Det er sykt oppe på zoomen. Ja, det er veldig fint, hvis du har et team som holder bak. Så han bør spes til her, yes. Å, herregud. Hva faen skjer? They know map very good. You know nothing, Jon Snow. Mappen var ikke nylig, sånn. Ok. Sammenlignet med de andre her, så er det ikke så veldig ille. Jeg synes alle andre vet om at de skal ikke brød. Alle har prøvd sagt det litt. Men alle uten en søkning til alle har tatt det. Kult! Da er vi gjennom og er uenig. Nei, ikke noen gang da. Rekker vi til, eller gjør vi ikke det? Nei. Blir nettid skrudd da, eller får du bare ikke spurt? Nei, får du ikke spurt. Hæ? Får du ikke spurt. Så du kan være cheeky senere. Hva er det her? Jeg får ikke lov til min tid. Skal vi hele nå? Jeg tror jeg skal kjøpe den. Hele natt? Vi går på cool boys. Skjønner du ikke. Cool boys, cool boys.